Gitme. Oy. Sorry. Son. Yaşanmış da bu. Son sona yürüdü. Seks. Son. Gelene kapı mı? Alo. Var ne greit? Ja. Her kanskje. Det går bra. Klar? Du et menneske på deg selv. Venner på YouTube. Ikke virkeligheten. Ikke virkeligheten. Ikke venner i virkeligheten. Det fake vennskap. Det kun for PR. Dette et fjesdomt. Hallo alle sammen, og hjertelig... Nei, gud, nå så jeg så dum ut. Ok. Hallo alle sammen, og hjertelig... Nei! Ja, men de så veldig bedre! Ja, men nå gliste jeg så da. Ok, nå jeg klar. Hva faen er det så godt med deg? Du kan bare ta på denne. Nei, det gjør jeg ikke. Jo, det er jo en drull! Og så godt på deg! Det var noe som tok meg til. Ja. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til... Vi har butikknyheter å teste i dag. Jeg tenker vi bare kjører på med dagens video. Vi har akkurat testet butikknyheter på Helene sin kanal. Det er altså del 1, og i dag skal vi ha del 2. I dag, det høres som vi filmet den for to dager siden. Vi bare endret backdrop egentlig. Det er bare 5 minutter siden vi filmet den andre videoen. Jeg vet. Men på... Nå skal teste sjokolade. Ok, nå kom igjen. Vi har del 2 på min kanal, vi har masse gøy å teste. Kjør! Vi har blant annet Sørlandschips melkesjokolade. Det har vi sett før. Med pianøtter. Men denne gangen er det med pianøtter. Åja, unnskyld. Du ødela det med pianøtter. Du ødela dramatikken i det. Ok, kjør. Vi har også noe vi testet i del 1, bare at dette er annen smak. Og dette er Michuba etter annet med Thai Chili Krispies. Del 1 så testet vi med wasabi smak. Og det må dere se hvordan det gikk. Og så har vi en til i det samme merket, som er Sriracha Peanut Crunch. Og jeg elsker sriracha saus, det er det beste jeg vet. Jeg tror jeg aldri har smakt det. Hva smaker det? Hva er det for noe? Det er veldig god saus å ha i egentlig alt. Man kan bruke det på fries, man kan bruke det i... Oi! Egentlig alt! Det er veldig, veldig, veldig godt. Produktene her er veganske, forresten, så godt. Oi, det er ganske interessant. Vi har også nok en zero-drikk, som er Gently Sparkling Soda. Bare at den her er med orange og mango. Veldig spennende på den, den tror jeg kan være veldig, veldig god. Mango er sånn min favorittsmak. Jeg føler årets greie er salt. Caramel, fordi det er veldig mange produkter med det. Vi har blant annet iskaffe, limited edition, uten tilsatt sukker, med smak av salt karamell, holdt jeg på å si. Og vi har også nyhet fra Nugatti, som er med salt karamell, og jeg har sett at Toro har lansert brownie med salt karamell. Altså, tydeligvis er dette noe folk vil ha. Salt karamell og sjokolade. Det er jo dyktig. Og så har vi en yoghurt fra Plante. Plante? Kumeirine. Den heter Plante. Ja. Med mango og pasjonsfrukt. Så mango er også en årets smak, tydeligvis. Ja, absolutt. Pluss en chipnuts med barbecue. Western style barbecue. Vi har også noe jeg ikke vet om er en nyhet, men jeg har aldri sett den før, så jeg tenkte kjør da. Og det er sportslunch med smak av karamell. Karamell, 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 karamell. Så er det en ny drikke fra Sunniva, en ny juice med epp. Og bringebær! Bringebær har vi også sett, det hadde vi noe del 1. Var det noe produkt med bringebær? Så jeg er veldig spent på å teste det her, og siden du er gjest på min kanal, så kan jo du sette i gang og... Oi, det er svaret litt av. Så kan jo du være med å bestemme hva vi skal smake først. Yay! I del 1 så tvang jeg hun til å la meg velge først, siden jeg lot henne velge min video. Jeg vil smake iskaffen. Jeg er ikke så veldig glad i iskaffe. Den er laktosefri. Åh, det passer jo meg perfekt! Shake, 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 shake! Jeg tror jeg har smakt iskaffe en gang før fra det merket her. Jeg levde på den iskaffen her på videregående. Jeg får så videregående vibes. Ja, jeg vet! Sånn, den her og en bolle liksom. Det var så mange som satt med det. Bollefri, altså! Ok. Jeg er spent. Det smaker veldig... Minner meg om videoene. Får ikke noe salt karamell inn i der, egentlig? Jo, hæ, det får jeg. Men den smaker veldig likt som den standard... Den der, vet du hvilken du mener? Standard iskaffen, ja, ja, ja. Den røde? Ja. Enig, og litt den gule, egentlig. Fordi den gule er vel macchiato etter annet. Men jeg synes egentlig ikke den var så veldig god, jeg. Jeg synes den var litt god, jeg. Nå virker jeg veldig kresen i denne videoen her. Jeg er så liker alt. Victoria er ikke kresen. Nei. Nå er vi litt kritisk. Jeg er veldig kritisk, fordi at jeg har mine favoritter. Og når det kommer nyheter, sånn limited edition salty caramel, så forventer jeg det skal være bra, liksom. Men jeg er ikke så veldig imponert, så jeg gir den der terningkast 3/4. Ja, jeg gir den også en sterk 4. For jeg hadde klart å drikke opp den her, jeg vet ikke om jeg hadde kjøpt den på nytt, men... Ja, jeg er ikke så veldig imponert. Det var grei. Det er ikke en kaffe. Jeg hadde ikke kjøpt... Åh, nå skal jeg kose meg med kaffe. Og så kjøpt den. Det er sjokolademelk, liksom. Kult! Jævlig kult! Kjempekult! Neste jeg har lyst til å smake, det er de Michuba-kulene med Sriracha Peanut Crunch, siden jeg er så glad i sriracha. Nå er jeg veldig spent. Jeg også. Igjen smaker bare chili-nøtter. Lukter.
Skjønner. Nei, lukk! Cheers! Chilene. Oi, de var dritgode! Veldig sterke. Ja. Men de var jævlig gode. Smakte ikke så veldig sriracha egentlig. De har, ja, de var sterke. De har tre chiller på. Oi, har de tre? Så det, da er de sterke. Men de var gode. Veldig, veldig gode. Åh, gud av meg. Chilinøtter med en crunch. Nei, med en crunch. Ekstra spice. Med en ekstra spice. Og en ekstra smak. Ja. Men smakte det sånn... Nei, jeg syntes faktisk ikke det. Sriracha. Sriracha. Jeg syntes wasabi vi smakte i del 1 smakte mer wasabi enn disse smakte sriracha. For de her smakte egentlig bare veldig sterke chilinøtter. Den her tror jeg faktisk jeg gir terningkast 5. For jeg er veldig glad i sterke ting og syns de var veldig gode. Jeg gir også terningkast 5. Kult! Selv om jeg syns de var veldig sterke. Kult! Hva er så rar i deg? Kult! Kult? Er det et ord du pleier å si? Nei. Men det her, hvis de hadde vært litt mindre sterke, så hadde de fått en terningkast 6 av meg. Bra! Kult. Kult! Kult! Neste bra. Kule produkt er denne yoghurten. Ja, de er så sterke. Ok, så siden vi er litt spice up i halsen, så tenker jeg vi kan kjøre på med noe drikke. Så vi får svelge det ned med rivinga i halsen. Da tenker jeg vi... Det er nye begreper og... Ja. Da tenker jeg vi kjører på med... Sorry. Zero-saftbrus-tingen i smak av orange and mango. Den merket jeg fikk halsbrann, den sriracha. Du har fått mye halsbrann i system. Ja, veldig. Jeg tror jeg er gravid. Gravid! Nei! Den var dritgod. Den smaker som den der noisy drikka. Med akkurat samme smak. Det er hvertfall noe... Oi, den var god! Appelsin. Ja, den var kjempegod. Det er veldig interessant, fordi det her minner meg om en drikke da jeg drakk da jeg var liten. Noisy. Åja. Nei. Den smaker litt som den lille, gule... Hva heter den? Soliriken. Solirik! Solirik. Uten kullsyre. Eller med kullsyre. Solirik med kullsyre. Solirik med kullsyre. Det er faktisk definisjonen av den. Den var veldig god, ikke? Den gir... Nei, 5. Den gir terningkast 5. Ja. Smakte den andre på min kanal? Ja, jeg vet. Mye bedre. Ja, for den andre smakte veldig fersken. Den var jeg ikke så veldig fan av. Men, ja. Nå har jeg skikkelig lyst til å smake på den salte karamellen nougatien. Det er den jeg gleder meg til aller mest. Det vet jeg. Den har du snakket om i hele dag. Dette er veldig spennende. Nougati med salt caramel. For jeg er så veldig på å ta ut av hendene dine. Ja, men jeg har gjort det samme med deg. Var den god? Nei, var den... Jeg henter knekkebrød. Gjør det. Det lukta vanlig nougatti. Jeg er veldig glad i nougatti. Er du mer glad i Nutella eller nougatti? Nei, ingen av dere. Nougatti kanskje hvis jeg må ha det. Ja, ditt brød! Oi, det får jo funka i fett. Oi, den er veldig hard. Veldig hard. Den har ikke satt i kjøleskapet, tror jeg. En, to, tre. Den smakte karamell, men ikke salt karamell. Jeg var litt skuffet, hva tenker du? Jeg er enig. Du er helt tom. Enig. Nei, jeg ble veldig skuffet over den egentlig. Jeg trodde den skulle smake mer salt karamell. For meg var den egentlig bare karamell, og det smakte egentlig mest nougatti. Det er jo nougatti da. Ja. Men den smakte jo. Den smakte karamell. Ja, men jeg er ikke så... Nei, jeg ble ikke overrasket. Nei. Eller imponert. Overrasket. Du ble overrasket. Ja, men nei, den... Svart den da. Skikke trinet ditt, ja. Ternekast 2. Ternekast 2. 2? Ja. Du er jo glad i nougatti. Ja, men jeg var ikke glad i den. Ja, men den smakte jo nougatti, sa du. Nei, den var rar. Ok. Ternekast 2, jeg ville aldri kjøpt den igjen. Fordi at vanlig nougatti er så godt, og den var bare skuffende. Det er på en måte ikke noe vits, føler jeg. Nei, det er bare try hard. Hæ? Vi tar litt mer å drikke, tenker jeg. Nå tror jeg kaffen har gått i huet på oss. Det er juice. Med eple fra Italy og bringebær fra Sogne. Å gud, den lukta sykt godt! Gjorde den? Å herregud! Wow! Den lukta som lireple. Bare med en liten dash bringebær. Å, er den god? Å herregud, den var dritgod! Ny favoritt juice. Den var så frisk! Wow! Den var skikkelig ding! Du, uten tvil, terningkast 6. Åh, wow! Nå ble jeg helt sånn... Sånn som jeg alltid gjør når jeg smaker god mat. Himmelsk. Ja, himmelsk. Litt isbitt oppi. En syre sommermorgen, litt isbitt oppi. Nei! Nå skrudder du rundt av her. Nei! Dette er bra. Er det sensor? Jeg vet. Ja, det er ikke det! Jeg har prøvd det før. Perfekt! Velkommen tilbake til dette matprogrammet. I dag skal vi lære hvordan vi lager
iskaffe. One eternity later. Så er det videre til neste. Da tenker jeg vi kan smake på chipnuts western style barbecue. Det er min. Ja, det er du glad i nøtter? Nei. Er nøtter noe du kjøper for å kose deg med? Iblant. Jeg gjorde veldig mye da jeg jobbet i min gamle jobb. Jeg jobbet i bokhandel, fun fact, før jeg ble YouTuber. Da kjøpte jeg mine nøtter og knasket på jobb. Det er litt sånn man kjedespiser, føler jeg. Veldig. Her, det her ser jo også ut som chili-nøtter. Det var ikke så mye god, ass. Æsj, med barbecue, det er jo ikke godt. Jeg føler at det her er sånn pappa-nøtter. Ja. Han hadde koset seg med det her. Gosset seg. Den er faktisk ternekast 2, den var ikke god. Ternekast 1. Ternekast 1, ja. Vi er der. Ikke noe for meg. Vi har 4 nyheter igjen å teste, og neste er jeg veldig spent på den her, som er Sørlandschips sin sjokolade. Jeg husker jeg smakte den her for lenge siden, da det bare kom ut med liksom potetgull i, og nå er det da oppgradert versjon med også pianøtter. Jeg synes egentlig Sørlandschips-sjokoladen smaker litt kalendersjokolade. Har du smakt egentlig Sørlandschips-sjokolade? Jeg tror det. Det er ikke så veldig god. Eller jeg tok velge av i starten, for jeg trodde den var veldig god, men det var den egentlig ikke. Det som er, jeg synes at det er en god idé å ha potetgull. Skulle i sjokolade. Fordi søtt og salt er dritig. Jeg skjønner hva du mener med kalendersjokolade. Men jeg synes ikke det er helt grusomt. Jeg bruker ikke å spytte ut. Nei, nå overlever du. Nei. Den gjør meg kvalm. Jeg synes det var helt greit. Det var ikke dritig sjokolade. Men det var ok. Jeg skjønner hva de vil. Synes de ikke får det til. De rimte det. Det var litt kult. Men terningkast 3. Jeg gir den terningkast 2, fordi den ble ganske skuffelig. Vi er så strenge. Vi er skikkelig kritiske i dag, men det er som sagt liksom når det kommer nye limited edition, og det ikke er bra, så er det sånn, hva vits. Men det beste er bra nok for oss. Neste ut, det er enda Mitsubishi, holdt jeg på å si. Mitsuba. Og de her er annerledes, fordi de er sånn chili crispies. Det ser ut som sånne små riskaker. Og det her er... Den har jeg troet på, faktisk. En på chiliskalaen deres, som er 3 chili. Oi, lukta. Hvor lukter det? Det lukter litt hundemat. Men dem her har jeg smakt i butikk før. Jeg tror de har det i en sånn gigantisk stor pose. Ja. Oi! Små riskaker med litt sånn hint av chili thai. Jeg likte konsistensen skikkelig. Ja, ja. Det er sikkert sånn god bare snack å sitte og snakke på. Jeg kunne ønske at de her var i den konsistensen med den styrken på chili. Enig. Det hadde vært perfekt. Kan dere lage det, Mitsuba? Mitsubishi? Mitsuba? 3. Terningkast 4. Ja. Den her er jo en vegansk yoghurt. Det er jo spennende. Trynet mitt er veldig. Det er bra at det kommer flere veganske produkter på markedet, tenker jeg. Absolutt, det er veldig, veldig bra. Alternativ til yoghurt. Kokosbase. Det var veldig fascinerende. Så har vi en mer. Med pasjonsfrukt og mango. Det er jo digg. Den her kunne jeg spist. Den kunne jeg spist, men det minner meg om et eller annet da jeg var liten. Selv om jeg egentlig ikke liker yoghurt med biter oppi. Nei. Synes det er litt kvalm. Men det her var bra. Jeg er i terningkast 3 på den, for den var sånn midt på 3, helt grei, gjennomsnittlig. Ja, 4. Ikke en sånn, wow, yoghurt. Men siden de hadde de bitene oppi, så gir jeg terningkast 4. Ja, fordi bitene trakk faktisk opp for min del også. Siste produkt ut, det er sportslunchen med karamell. Som sagt, vet ikke om den er ny, men det så veldig spennende ut. Ja. Og den er ny for oss. Oi, den ligger innpakket i en sånn fancy greie. Poli 2, vær så god. Takk. Det ser jo ut som toppris, kanskje. God, men ikke noe spesiell. Jeg synes stym. Det var digg, det var litt crunch. Risbitene, hva heter det her? Crunch-risbitene. De var dritgode. Men selve den sjokoladen, jeg liker ikke konsistensen. Det blir sånn vanskelig å tygge det. Eller sånn at man må jobbe med det. Men jeg synes den var god, men den var ikke noe spesiell. Nei. Terningkast 3. Ja, terningkast 3. Herregud, det var alle butikknyhetene, både i del 1 og del 2. Vi håper dere synes det var gøy. Sjekk ut alle Helene sine sosiale medier. Jeg linker dem til nedenfor. Og få med dere del 1 om dere så denne først. For vi testet mye rare greier der også. Håper du likte denne videoen. Ja. Så du husker å gi den en tommel opp. Og kommenter din favorittnyhet i kommentarfeltet. Eventuelt bare favorittpunktet. Eller hva dere kunne tenke dere å smake. Og om dere ønsker at vi skal gjøre flere sånne her videoer, så er det bare å gi oss beskjed om det. Gi oss en litt av lyd, en liten heads up, slide in the DMs, så får vi det til. Så vi håper dere likte dagens video. Koster dere masse videre i dag, og så sees vi veldig, veldig snart igjen. Hei fra sofaen! Ha det! Oi! Jeg ville bare stikke innom her på slutten, fordi jeg er i et samarbeid med Ideal of Sweden, som dere vet, og er så heldig å få tilsendt så mange fine produkter. Og jeg har fått tilsendt masse nyheter denne gangen også. Husk å benytte dere av rabattkoden SKAU15, da får dere 15% avslag frem til 30. februar. 30. februar. Det stod i min mail, og det innså jeg når jeg sa at det er veldig feil. For det finnes ikke noe
30. februar. Så til 29. februar kan dere bruke rabattkoden min, så da er det bare å sjekke ut all info nedenfor i infoboksen. Vi har lagt ved link til hjemmesiden hvor dere kan finne deres favoritter. Nå skal jeg vise dere hva jeg har valgt ut denne gangen, fordi fy fader så mye fint der. Blant annet har jeg byttet mitt mobildeksel, som er en sånn baby soft pink rosa greie. Sykt fint. Jeg har faktisk også fått tilsendt et Ideal of Sweden armebånd, som var helt sykt fint. Det er i sølv, så står det Ideal of Sweden på det. iPhone-laderen min har blitt ødelagt, så derfor bestemte jeg meg for å bestille en ny, og den her er lang, den er vel i 2 meter. Vi går mot lysere tider, og jeg ønsket meg et fint, fresh deksel. Derfor bestemte jeg meg for å gå for det sykt fine blå marmordekselet. Snuppa har også fått seg en ny lommebokholder, alt jeg på å si, kortholder. Veldig, veldig, veldig fin i sort og gull Ideal of Sweden her. Perfekt, for det trengte jeg. Sist men ikke minst, min ny favoritt, nemlig den her, som er i vinrød. Og det er vel en sånn kind of clutch. Croco Patch Claret. Så en liten clutch, man kan gå liksom og holde seg. Dritfin. Er så forelsket i produktene. Det er en grunn til at jeg samarbeider med Ideal of Sweden, fordi det er så god kvalitet, det er så mye forskjellig. Det er jo ikke bare telefondeksler. Det er alt mulig rart, så husk å gå inn og benytte deg av rabattkoden min. Så gleder jeg meg til å se hva dere har bestilt.